har vært med militære styrker i Afghanistan i 20 år for å bygge et samfunn. Så rakner det på få dager når vi er på vei ut. Hva ansvar har vi for det? Og barnefamiliene med dårligast råd blir flere og får enda dårligere råd. Hvordan løser vi det? Politisk valgkvarter er fra i dag og frem til valgdagen en 20 minutter lang sending som starter 07.40 hver morgen. Første tema i dag er Afghanistan. Etter terrorangrepet mot New York og Washington for 20 år siden gikk NATO med fullmakt fra FN inn i Afghanistan. Terrornettverket Al-Qaida hadde nemlig operert fra Afghanistan som da var styrt av Taliban, en fundamentalistisk islamistisk rørsle som blant annet styrte med strenge sharia-lover og sette kvinneretter til side. Taliban ble nedkjempet den gangen, men når NATO og USA nå er i ferd med å trekke seg ut, så har rørsla tatt over landet på halvannen uke. Utenriksminister Ine Eriksen Søreide, du sa på pressekonferansen din i går kveld at hvordan Taliban opptrer de neste dagene vil være avgjørende for hvordan verdenssamfunnet nå skal forholde seg til dem. Hva betyr det? Ja, det betyr i prinsippet det jeg sa, nemlig at det som nå skjer de nærmeste dagene vil være veldig avgjørende og definerende for to ting. Det ene er hvilken form for maktovertagelse som skjer i Afghanistan. Vi har vært veldig klare på vårt krav til partene om at den må være ikke-voldelig. Samtidig er det jo nå en situasjon i Afghanistan som er veldig uoversiktlig, og det er vanskelig å vite hvem som sitter med den reelle makta og kontrollen over sikkerhetsstyrkene. Det andre som vil være veldig avgjørende er jo hvordan Taliban nå håndterer den situasjonen som har oppstått. Akkurat nå tyder rapportene vi får inn på at de forholder seg først og fremst observerende og har gitt beskjed til sine om å ikke skape vanskeligheter for afghanere. Samtidig er det et stort spørsmålstegn i hvor stor grad de har full kontroll over bevegelsen og at de kan ha elementer som da har andre intensjoner enn det ledelsen nå sier. Og vi er veldig Hva er du redd for? Det vi er bekymret for er selvfølgelig at vi skal få en situasjon der man får ytterligere voldsbruk, fordi det vil få stor betydning for sivilbefolkningen i negativ retning. Og derfor så har vi jo også kalt sammen til et hastemøte i Sikkerhetsrådet i dag fra norsk side, hvor vi ber det internasjonale samfunnet stå samlet om tydelige krav og forventninger til Taliban, både om en ikke-voldelig maktovertagelse og respekt for menneskerettigheter og humanitærretten. Ok, ikke vold og respekt for menneskerettene, men verdenssamfunnet står jo i avgangshallen i Kabul. Hvis Taliban nå setter opp et styre som ikke heller menneskerettene, hva handlingsalternativ har verdenssamfunnet da? Ja, man har jo de handlingsalternativene som man vil ha i et hvert tilsvarende tilfelle, og akkurat her så er det jo flere faktorer som er viktige. Det ene er at Afghanistan fortsatt kommer til å være et land som i veldig mange år fremover kommer til å ha behov for internasjonal støtte og bistand. Det er et viktig punkt som verdenssamfunnet må benytte seg av. Det andre er at Taliban-bevegelsen nå, sammenlignet med situasjonen for 20 år siden, uttrykker et veldig klart behov for en form for anerkjennelse. I det ligger det også muligheter. Og vi vet jo at de må skape en utvikling i landet som gjør at de for eksempel kan drive handel og bidra til økonomien i landet. Det vil også være viktig. Økonomiske sanksjoner og anerkjennelse da? Ikke nødvendigvis sanksjoner, men altså at det at de har dette behovet gjør at det er flere muligheter både for Norge og andre land til å bruke det. Men det viktigste nå er jo å få til en ikke-voldelig maktovertagelse og aller helst en forhandlet løsning som peker veien videre for Afghanistan fra afghanernes side. Er det tenkelig at alle militære styrker likevel ikke blir trukket helt ut av Afghanistan? Ja, Norge har jo beholdt vårt feltsykehus. I første omgang er planen å beholde det ut året, og nå er det jo flere utenlandske styrker inne for å bistå i den evakueringen som skjer. Men jeg opplever jo ikke at det er noen appetitt på en annen militær tilstedeværelse, og det er jo en viktig forskjell fra da det internasjonale samfunnet gikk inn på FN-mandat i 2001. Og det er jo at denne gangen så er det altså, ser det ut til, at Taliban på ulike måter får en del av
makta og posisjonen og styre over Afghanistan. Det vi har gjort i 20 år jo å bidra til å forhindre at Afghanistan skal være frihavn for internasjonal terrorisme, og det også å bidra til å støtte opp under afghanske sikkerhetsstyrker og drive opplæring og opptrening. Det vil jo være en helt annen situasjon nå, dersom Taliban har makta. Det vil man neppe bidra til da, nei. SV-leder Audun Lysbakken, det er på tide at forsvaret vender hjem og ikke lenger deltar i amerikanske militære intervensjoner, sier du. Etter det som nå har skjedd. Hvorfor er dette beviset på det? Så først og fremst det er det som har skjedd en enorm tragedie for folk i Afghanistan som nå frykter tilbakevending til brutale islamistiske styret til Taliban. Men det er også det er en viktig del av den selvransakelsen og den diskusjonen vi trenger her hjemme nå. Et enormt nedlag for USA som kommer til å få langtrekkende politiske konsekvenser, tror jeg, og som må føre til et oppgjør med den intervensjonspolitikken som de siste 20 årene har ført til både katastrofen i Irak og nå dette nederlaget. Og da er det behov for at de partiene i Norge som har hatt som har drevet fram denne politikken, og som lenge hadde veldig sterke illusjoner om hva som skulle være mulig å få til i Afghanistan gjennom utenlandsk militært nærvær, også nå ser kritisk på hva det er vi har vært med på. Regjeringen satte selv ned dette Godal-utvalget for noen år siden, som oppsummerte at av alle målsettingene med krigen i Afghanistan, hvor det å bygge et fungerende demokrati jo var det ble snakket mest om, så har Norge bare oppnådd en, og det å være en god alliert for USA. Og det kan ikke være det som skal styre vår utenriks- og sikkerhetspolitikk. Men Lysbakken, hadde det vært bedre om et islamistisk terrorregime fikk holde på uten innblanding i 20 år? Nei, men jeg tror dette viser er jo begrensningene i denne formen for intervensjonisme. Altså nå har en brukt 20 år på et militært engasjement som så knekker sammen på veldig kort tid. Og da er det sånn at ønsket om å bekjempe Taliban, ønsket om å bekjempe terror, ønsket om å bekjempe fundamentalistiske krefter kan ikke føre til at en lanserer nye store militære invasjoner og operasjoner når resultatet er at en ikke klarer å bygge demokrati og fungerende stater gjennom utenlandske soldater. Så det viser dette at militære intervensjoner ikke kan bygge et samfunn? Jeg tror det er viktig å sortere litt, fordi verdenssamfunnet kan ikke sitte stille og se på at for eksempel Afghanistan da i 2001 var et arnested for internasjonal terrorisme uten å reagere på det, og det var jo også derfor det kom et FN-mandat til å gjøre nettopp det. Og dette er jo det dilemma man alltid står i. Det er jo ikke sånn at noen tror at en militær intervensjon alene vil løse disse utfordringene, men i mange tilfeller er bruk av militær makt dessverre nødvendig for å enten bidra til å stabilisere en situasjon, eller for å håndtere en akutt trussel. Så er det veldig viktig at vi også bidrar til å se på hva denne innsatsen over tid har oppnådd. Jeg mener det viktigste vi skulle oppnå, og som vi har vært veldig tydelige på, er å nettopp hindre Afghanistan i å være en frihavn for internasjonal terrorisme. Det mener jeg i stor grad er oppnådd. Så er det mange av de andre delmålsetningene som ikke er oppnådd i samme grad. Men vi har også, og det tror jeg det er verdt å tenke på en dag som denne, en hel generasjon jenter og kvinner som har fått utdanning, som ikke fikk utdanning under det tidligere styret. Og som nå lever i et land som altså igjen overlates til Taliban. Og et av de viktige spørsmålene er jo hvorfor innså man ikke langt tidligere at en militær seier ikke var mulig? Hvorfor kom man ikke i gang med et spor for noe annet enn det tidligere? Vi hadde den diskusjonen i Norge for 12-13 år siden. Da ble vi altså utskjelt fordi vi tok til ordet for forhandlinger blant annet. Det ville være et knefall for Taliban. Andre partier var helt mot det. Og så viser det seg nå altså at den militære seieren var ikke mulig. Og det er jo den typen feilerkjennelser som vi er nødt til å få noen konsekvenser for hva som skal være norsk politikk fremover. Og sånn at det er nettopp som utenriksministeren er inne på, det var dette med å slå tilbake etter 11. september, som til syvende og sist er det ene som er oppnådd, det å være en god alliert for USA, men dette blir solgt inn som noe helt annet i mange. Kan vi se oss i speilet nå og si at dette var rett?
Jeg mener innsatsen har vært viktig og har vært verdt det, fordi det har bidratt til det som var hovedmålet. Og jeg mener også det er viktig å undersøke at dette handler ikke om å slå tilbake etter 11. september for å gjøre det. Det handler om å bidra til også vår egen sikkerhet, som jeg mener har vært avgjørende. Og så er det mange ting nå som ikke har gått i riktig retning, og som ikke har gjort det over lang tid. Og en av de tingene vi selvfølgelig ser veldig nøye på, er jo hvordan en så stor sikkerhetsstyrke som den afghanske ikke har ytt motstand, og mange steder også sluttet seg til Taliban. Men vi ser jo også nå hvordan mange av de gamle konfliktlinjene, som jo har vært der i veldig mange tiår, kommer opp igjen som følge av at det militære nærværet nå reduseres. Og dette er jo blant de tingene vi diskuterer i Sikkerhetsrådet, det er blant de tingene vi diskuterer i NATO. Men akkurat nå så handler jo all vår energi og innsats på både å få de vi skal ha ut av Kabul trygt til Norge, og ikke minst å bidra til politiske og forhandla løsninger. Så har diskusjonen gått i helga om opphold her i Norge for de som har hjulpet oss i Afghanistan og som nå kjenner seg trua. SV har kravd hastebehandling av dette på Stortinget. Er kravet, Lysbakken, at alle som har hjulpet Norge på en eller annen måte uansett skal få opphold? Nei, men jeg krever at det må gjøres en fornyet vurdering for alle som kan settes i fare på grunn av sin forbindelse til Norge. Så har det vært sagt fra regjeringen at det kan være tungtveiende grunner for at noen har fått avslag. Vi har jo ikke innsyn i hver enkelt sak, så det skal ikke jeg avvise. Men mitt klare inntrykk er at det også finnes en rekke andre grunner. Det handler om hva slags tidsbegrensninger som er satt for når en kan søke. Folk kan ha vært i en annen situasjon på det tidspunktet. Det handler også om tidsbegrensninger knyttet til når du jobbet for Norge. Hva slags oppgaver du har hatt. Vi må ha en ny vurdering av det. Vi må være sikre på at vi gjør alt for at folk ikke settes i fare fordi de har jobbet for oss. Kjell Ingolf Ropstad, KrF-leder, du er med oss fra Arendalsuka. Du har også sagt at du gjerne tar en liten gjennomgang av dette igjen. Hva er det egentlig regjeringen gjør nå? Vi har sagt tydelig nå i sommer med en ny instruks at også flere vil bli inkludert. Det er en forferdelig situasjon vi ser i Afghanistan. Så langt på vei så er vi der Lysbakken sier. Det er noen av disse sakene der det har vært tungtveiende grunner, for eksempel alvorlig kriminalitet, altså rulleblad som gjør det. Og så er det andre der en ikke var involvert eller inkludert i den tidlige ordningen, men som en nå skal kunne få muligheten til å søke på nytt. Så de vil en kunne gå gjennom på ny, men de som er veldig tungtveiende grunner, de er i en annen skala. Ok, vi setter strek for den der. Sier takk til utenriksminister Søreide og skifter tema.